sett som oss da, som fortjener gullmedalje, altså. Det tviler jeg på, vet du. Det var godt, vet du. Jag tycker det går bra. Fokus nu på skolan. Ja. Det är fint att köra. Nej, jag mår ju. Jag går till godfärdare. Men går det imorgon men ner det blir lite värre kanske. Är det nog det? Jeg tar jævlig. Ja, men det helt riktig det. Hvertfall frem til å ha prøvd et par ganger. Ja, så det lite 70 000 kroner. Ja, da det greit på alle. Nei, jeg litt redd for at vi skal få en rekord hvor noen kjører oppover. På stopper og på stor i banning. Jeg er kjeder. Jeg tror det er kjeder noen må da jævlig gå fast til å få rundt oss. For det er da det er farlig. Det er ikke farlig å skru taket. Halvparten kommer inn. Uansett, hvis det ikke er lammelen, så går det noe dukse. Jeg slår deg snart. Får du ta på slaven igjen først, eller? Ja, det er jo ikke hardt.
Nei, nå blir det ikke å bli det. Nei, ja, så vi vet. Det er en rådløp der, så har man fått av et sånt strekk her. Ja, det fungerer noe hjertelig.